Jeg heter Ane Barmen, og jeg lydbokinnleser på NLB. Og jeg har nettopp hatt glede av å legge stemme på Hulda, som den nye norske talesyntesen til NLB, og kanskje enda flere, det vet vi ikke. Så da var jeg i Edinburgh i 3 uker og satt i studio og las inn ekstremt mange setninger fra diverse lokalaviser og forskjellige, sånn at jeg hadde et godt utvalg for å kunne skape en stemme utifra det. Og nå sitter jeg og hører på en bok som er lest inn av Hulda, for å sjekke om det er feil, om noe høres rart ut, sånn at vi kan rapportere tilbake og forbedre stemmen litt. Så hun blir så bra som mulig. Kanskje Bodvar på do. Page 19. Ja. Sa hun page. De kan ringe, kan de ikke? Ja, det kan de. Hun vil ikke tråkke ned føttene ennå. Hun let deg ligge stille på det kjølige morgengolvet og ser ut vinduet framfor seg. Jeg tenker veldig lite over at det er meg. Jeg tenker ikke at det er meg i det hele tatt. Jeg bare hører en stemme. Og så er jeg mye mer opptatt av å finne feiler og hvordan den kan bli best mulig. Hun gruer seg for å tråkke på fotputene. Fotputene? Det var veldig mye rare setninger. Og alt var jo hentet fra faktiske norske lokalaviser for å få et godt grunnlag. Og så skulle en jo på en måte få inn all slags lyder og ordsammensetninger og sånt. Den rareste setningen jeg las inn var, og dette her er helt sant, dette har stått i en norsk lokalavis, Guds egen pung full av sæd. Kjemperart, hvem som snakker om det?